Jeg har lært ganske mye. Jeg har ikke bare lært om skuespill, men jeg har litt lært mer om meg selv også. Jeg valgte å søke på Danvik fordi jeg først og fremst gikk på dramalinje på videregående. Og så har jeg alltid vært interessert i teater. Og det som gjorde at jeg valgte akkurat den sånn skuespillinja, var vel at jeg leste på nettsiden om pensum, og det virket som de hadde veldig bra opplegg på det. Jeg tør å påstå at vi har den beste klassen. Jeg føler jeg har kjent mer på hvordan det er å være skuespiller sånn mer profesjonelt. På starten var det mye grunntrening, så hvis det er noen som har lyst til å drive med teater som ikke har gjort det før, så er det veldig fint å starte her, for da får du grunntrening. Jeg liker at lærerne er proffe, at de har, du legger merke til at de har gjort dette lenge da. Og det er veldig fint, for da vet du at du lærer noe i lengden. Jeg synes lærerne er veldig flinke, og de gir deg tilbakemelding underveis hele tiden, og legger også veldig til rette for om du ikke har drevet med skuespill før. Om du har lyst til å lære mer om skuespill på scene og film, sjekk ut vår hjemmeside danikfs.no.